Mens raske menn tar hele verdenshistorien på 5 minutter, tar vi, roverne, hele speiderhistorien på under 6 minutter. Begynnelsen. En eller annen gang sier Gud, blir lys, og sånn blir det. Så blir det stille og kjedelig i en lang stund, før Gud, i 1857, kommer i det kreative hjørnet og skaper en liten gutt kalt Rover. Robert! Robert Baden-Powell. Alltid beredt. Som speidere flest viste Baden-Powell allerede i ung alder tegn til å bli en lovende pyroman. Og som en skikkelig speider trodde han at sofaspeiding betød å brenne sofaer. Noe foreldrene av en eller annen grunn ikke var veldig begeistret for. Nei, ikke stua! Da Robert ble lei av stillesittingen på skolen, meldte han seg til tjeneste i militær. Oppstilling! Giv akt! Høyre om! Rett! Menig Powell bestått. Menig ukjent. Latrinevask. Dette var da begynnelsen på Baden-Powells lysende karriere i militæret. Som offiser i det britiske imperiets armé fikk han gratis charterturer til alle verdens hjørner. Høydepunktet på verdensomseilingen kom imidlertid under boerkrigen. Hvor han holdt ut en langvarig beleiring av byen Mafeking. Da barskingen kom tilbake til England, var han blitt kjendis. Hey. 1900-tallet. I 1907 tok Baden-Powell med seg 20 gutter til Brownsea Island på verdens første speiderleir. Baden-Powell dro på leir, iaiao, og det var den første leir som var, iaiao. Norge. Her hjemme i 1911 blir Norsk Speiderguttforbund stiftet av Christian Bons og Hans Gassmann. Du Hans, hva heter de engelske guttene som hjelper gamle damer over veien og brenner ned skoger? Du mener speiderne? Du, jeg kom på en idé. Kan ikke vi begynne med speiding her i Norge? Ja! Vi kan kalles Norsk Pyrogutt for det. Hva med Norsk Guttspeider for det? Ja, det kan også funke. Dette skal en gang bli til Norges K5-speider. Men det er lettere sagt enn gjort. Norsk Speiderguttforbund spør først om å forbi en del av KFUM. Har dere plass til noen tusen til? Ja. Tau, røye, kniv. Sorry, nerds. I 1920 ble verdens første jamboree arrangert i Olympia. Welcome to Japan! No, it's London. It's Japan is in 2015. Og Norges KFK-speidere blir stiftet. Hurra! I 1922 blir Wasm stiftet. Hei. Og i 1928 kommer Wags etter. Hei! 1930-årene. KFM vil nå samarbeide med Norsk Speiderguttforbund. Men Norges Speiderguttforbund har gått lei å vente. Vi trenger egentlig å få litt kulet inn i organisasjonen. Hva om dere blir med oss? Ja. Hurra, helt snill. Sorry. 1941 bringer en mørk tid over landet da 2. verdenskrig kommer til Norge. Hitler får høre om de norske speidernes gode moral og integritet, og han blir imponert og redd på samme tid. Derfor ender han med å forby speiderarbeidet. Senere samme år blir det en enda tyngre tid for speiderne da Baden-Powell dør. Alltid beredt. I 1945 blir det imidlertid lysere år, når tyskerne taper krigen og må dra fra Norge. Og det var Norge i rødt, hvitt og blått. Hei! Og speiding blir lovlig. Hurra! Det kanskje mest imponerende som skjer, er at KFM og Norsk Speiderguttforbund klarer å bli enige, og KFM-spannerne blir stiftet. Hurra! I 1946 kjøper KFK-spannerne Nordtangen. Velkommen til Nordtangen. Her har vi en fin hytte og et stort vann og masse digre mygg. I 1975 arrangerer Norge jamboree på Lillehammer. Velkommen til Norge!
her is your leirområde. I 1978 blir NSF, også kjent som Oppvaskelhåndkle- og skjærforbundet, stiftet. Hallo! Vi var her først. I 1994, i Soler, har KFK og KFM sin første felles landslag. KM blir da tidens lærkjærestepar. Og i 2003 gifter de seg og blir ett forbund. K, vil du slå sammen vår forbund? Åh, ja! Etter denne fusjonen har det vært flere leirer. I 2006 var vi på Røros. I 2010 var vi på Lista. La oss skape, skape grønn, grønn verden. Sammen skal vi. I 2014 var vi på Asker. Og med det er vi kommet til sommeren 2016 og høyt til 18 ordtagen. Og speiderestoren vår er ferdig, og Gud sier da, bli mørkt. Takk for oss. Woo!